Hei ja! Nå er det offisielt. Vi har tullet med dere hele tiden. Vi er faktisk... Neida. Men boyfriend tag var noe som var veldig populært for mange år siden. Så derfor så tenkte jeg sånn, hvem kjenner jeg? Markus! Nelly må ta det den har, så da blir det meg. Ja. Så det jeg har funnet er bare masse random spørsmål som er litt variert. Og så skal vi prøve å på en måte gjette oss frem til hva som er riktig. Ja. Men kan du fylle på litt ekstra? Med istid? Hvor er... Appelsindrus med smak! Yes! Oi! Takk! Varsågod! Med hår på, ja. Ok, så det første spørsmålet er, er jeg en kaffeperson eller en teperson? Altså, vi her i kollektivet, vi drikker veldig sjelden kaffe. Vi har ikke kaffemaskin. Det er jo bare Alex nå som drikker kaffe, tror jeg. Så jeg tipper at du er en teperson, jeg. Eller, jeg tipper at du drakk litt te når du jobber i barnehage. Satt og sippet mens jeg så på at unga gikk i krangla. Jeg vet egentlig ikke hva jeg er, fordi da jeg bodde hos Ingen og Torola, var jeg veldig teperson. Med kaffe så har jeg vært litt sånn... Det er smålikt hele veien, på en måte. Ja, ok, greit. Så jeg vet ikke helt, men jeg tror at du er en kaffeperson. Det er feil. Jeg hadde ikke alltid te på jobben, og jeg hadde ikke kaffe en gang, og det er fordi at læreren på folkeskolen kjeftet på meg, fordi at jeg ikke klarte å holde meg våken. Bære meg, jeg er på kaffe, jeg holder på å brekke meg. Men ble du våken? Ja. Er jeg en sjalu person? I vårt forhold, så er jeg ekstra sjalu. Men hvis du er med en gutt, så vil jeg tro at du er ikke eiersyk, liksom, men du liker å på en måte, ja, du liker å ha det som er ditt. Du vil ikke dele med andre. Så, hvis vi har en flørt, gå ut av denne videoen med en gang! Vush! Før så var jeg sjalu, men da var det fordi at de jeg var sammen med ga meg grunner til å være det. Ja, ikke sant. Av utroskap og alt det greiene. Så ja, jeg tror kanskje jeg er en litt sjalu person. Jeg er vant til å miste folk hele tiden. Jeg er så redd for å miste folk. Ja, ikke sant. Hva med deg? Ja, hva tror du? Nei, jeg tror ikke du er det. I et forhold så er jeg, ja, spørsmålet hvem jeg er, men jeg er nok litt sjalu. Sover jeg lett eller dypt? Du har litt vanskeligheten å sove. Jeg sover som en merk. Ja, du er veldig fredfull å sove med. Ja. Når jeg først ligger inne. Hadde ikke jeg ligget og dunket hodet mitt i sengen jo, sånn, når vi sov sammen? Men du hadde fortalt om det til meg før, ikke sant? Ja. Og så hadde jeg glemt det. Ja, jeg hadde en bad habit da jeg var liten, at jeg dunket hodet mitt i senga. Ja, ja. Av en eller annen grunn, når jeg lå og sov. Og så begynte jeg å gjøre det etter jeg og Markus hadde sett skrekkfilm, så han trodde jeg var på sex. Jeg trodde hun var besatt. Jeg ligger der i søvnet. Du sov godt. Jeg sov jævlig godt. Jeg sover meg gjennom det meste. Til og med når jeg tar med folk hjemme jeg ikke kjenner på mers, så sover jeg. Å gud av meg! Og Nelly sover ikke. Da skal Nelly på do, og når Nelly skal legge seg igjen, så ligger det en fremmed mann i senga til Nelly. Og da blir Nelly redd. Og jeg sov. Og du sov. Så hvis det var du som var her, tok med deg vinkartongen, så kom tilbake med den. Du skylder oss penger. Er jeg en morgenperson eller en kveldsperson? Du er ikke en morgenperson. Du er en soveperson. Og du liker å våkne når du vil våkne, og ikke når du på en måte skal noe. Hvis jeg skal noe, så er det sånn, åh, jeg er litt dårlig. Ok, gå bedre, ikke sant? Men jeg er ikke en morgenperson i den forstand, fordi jeg er så sur på morgenen. Du skulle sett på når jeg var på København-tur med Ole Johannes. Ok. Og han vekte meg, og jeg ble sånn, åh! Det var jo planlagt dagen før at vi skulle opp. Spise frokost, men jeg ble sånn, du er kveldsperson, men du er flink til å stå opp tidlig når du skal opp da. Yes, takk, fordi at jeg slumrer ikke, og jeg er liksom sånn, kommer aldri for sent, det er sjelden jeg forsover meg. Så jeg er flink på det, men jeg liker å sove til jeg kan. Er jeg en introvert eller en ekstrovert? Jeg synes at du er veldig ekstrovert, at du liker sånn, når vi er på fest og sånn, er du veldig glad å... All eyes on you, mener jeg. Og du er veldig glad i å kjenne nye mennesker. Men du vet den her testen, den der JPG personality. Der ble jeg introvert, ekstrovert. Jeg er ekstrovert i mange sammenhenger, men så er jeg også veldig introvert. Du er, vil jeg si, ekstrovert. Det eneste er at jeg liker min alenetid. Ja, det er fair. Men sånn når du kommer til mennesker og sånn, du hilser alltid, og du er liksom sånn, det gjør jeg jo, jeg går ikke bare å se på personen, så går jeg vekk. Nei, jeg fremdeles venner med noen ekser. Nei, kanskje du kunne vært med noen hvis dere på en måte hadde vært litt i nærheten av hverandre. Ikke venner og sted på pikken. Nei, ok. Aldri. Men kanskje, jeg tenker i så fall, at dere kanskje kunne hatt en greie tomme. Ja, for det var bare et fint brud, liksom. Ja. Du kunne... Jeg hadde ikke latt deg. Men nei, jeg tror heller ikke du ville... Nei. Er jeg åpen for ideen om adopsjon? Oi, jeg vet at du vil ha barn en gang i tida, og jeg
tror at du vil ha egne barn, men kjekk mat. Men jeg tror også at du er litt sånn på den der, ja, du er veldig for de der som på en måte har det litt vanskelig, eller? Mm. Så kanskje du på en måte, hvis du hadde møtt riktige adoptivbarn, har vært sånn der, fått det av mamma-instinktet, ja. Og så vært sånn der, venn min kom hit, ja, liksom. Ja, ja. Jeg er åpen om ideen for adopsjon, ja. Men jeg vil også ha biologiske. Ja. Hvis du ender opp med en gutt, ja, så må du jo. Det eneste. Men jeg kan ikke se på meg at du har unger. Nei, ikke sant, det er det. Hvis jeg ender opp med en guttkjæreste, da. Så skal jeg ha en venninne som jeg skal på en måte. Hva mener du hvis du ender opp med guttkjæreste? Vi er jo kjærester! Så hvis det skjer, så skal jeg kanskje låne noen av egenheten, eller? Hvis hun er med noen. Så kan vi, jeg ha liksom barn. Men da kommer jeg til å på fylla, så kommer jeg til å si sånn, du er egentlig min. Ja, det er ikke. Du er egentlig ganske sånn blanding av meg og deg. Ja, herregud. Stakkars kommer til å ha så mye, altså så mye å tenke på. Legning, ADHD. Er jeg enkel og tilfredsstillende seksuelt? Ja. Ja! Ja, har du møtt? Nei, du har ikke møtt noe. Jo, du har møtt meg! Ja. Ja. Og det var veldig koselig, fordi at ja. Nelly skulle hente noe hos din. Ja. Jo, jeg spurte om han skulle være med, fordi jeg trodde ikke å dra alene. Jeg synes det var superkoselig. Skal du ha Pepsi Max? Og jeg bare sånn, ja. Herregud, han spurte om vi var sammen. Ja, ja, ja. Det stemmer. Jeg bare, nei, ikke du også. Jeg har ikke hilst på Bente, som er mor til Nelly, men jeg har snappet litt med henne. Ja, vi har snappet litt, og ja. Mamma er veldig, veldig glad i Markus. Jeg har også møtt begge dine foreldre. Det har du, til og med pappa. Men mamma sa faktisk at det var sånn der, ja, herregud, kan du ikke bare ta med deg Nelly på julaften? Kødder du? Nei. Det er, ja. Og det var jævlig hyggelig. Ja, jeg vet. Så jævlig søt den er. Ja, ikke sant? Det er bare sånn. Er du med for familie? Beskriv meg med tre ord. Å, det er gøy. Jeg hater det. Det er så vanskelig. Livlig. Du er engasjert. Ja, eller. Ja, eller entusiastisk, ja. Og eventyrlisten. Ja. Ja. Fordi jeg alltid eventyr med Nelly. Hun er alltid veldig sånn, som du sa, engasjerende til ting. Veldig sånn der, hvis situasjoner oppstår eller noe sånt, så er Nelly sånn der, jo. Og blir sånn der, bare positivt liksom. Har du den følelsen av meg? Ja. Så jævlig. At du er sånn der, at du står opp for deg selv, og at du på en måte, ja, sånn, ja. Ja, at du går inn i ting, og at du på en måte ikke er redd for å si noe, hverken ja. Positivt eller negativt, ja. Uansett. Og at du er livlig og en. Du er snill og grei, hyggelig. Du er veldig omsorgsfull person. Du tenker veldig mye på de rundt deg. Det er viktig. Ja. Det er jo ikke jeg tydeligvis, men ok. Jeg er bare full av energi, ja. Det er det jeg har å tilby. Du er veldig observant. Det er en fin ting. Både i jobb og privatliv. Yeah. Ja, og du er veldig ydmyk. Markus er sånn der, kan jeg være så snill for å tykkes? Unnskyld, jeg kan tykse deg 10 kroner. Som er, det er en fin ting, men det kan også være en negativ ting. Ja. Ikke for de rundt deg, men for deg selv. Mm. Fordi at du kan lett bli brukt, da. Jeg vet ikke helt hvor det kommer fra, fordi jeg vet selv at jeg er veldig ydmyk, og jeg er sånn der bevisst spør folk om jeg kan gå på do. Selvfølgelig kan jeg gå på do. Ja. Det er en fin egenskap. Det er bare at jeg blir veldig sånn protektiv når det kommer til det, fordi jeg blir veldig sånn der, stå for deg selv, gutt, for faen! Mm. Så vi er jo fin sånn, og så drar du meg ned litt på jorda igjen, og så. Ja, og så drar du meg litt opp fra ja. Å være tøffla. Ja, bit jeg negler? Jeg vil liksom si ja, men jeg ser ikke sånne neglebiter rundt omkring huset her, så jeg tror ikke det. Nei, fordi det kaster man jo tøffel da. Ja. Men jo, jeg er en neglebiter. Er du det? Ja, eller jeg er veldig sånn, det er derfor jeg bruker så mye fake nails, fordi jeg ikke vil bite negler. Ja, ja, ikke sant? Ja, fordi jeg er vant til at du har gått med det i siste. Ja, du er ikke neglebiter. Jo. Er du? Mm-hmm. Hva? Jeg er det, Nelly. Du er sånn hudbiter, du. Ja, men sånn er huden min bare. Ah, ja. Har jeg noen allergier? Var allergisk mot trening, men det er det ikke noe lenger. Soleksem. Ja, så. Håper vi. Mot enkelte matvarer har jeg en liten allergi. Ok. Som, men det som er fucka er at det kommer og går. Mm. Brunost, for eksempel, det får jeg munnskål av. Ja. Og jeg får det også av og til av tomater, men det er ikke alltid jeg får det. Mamma har slitt med det. Ja. Det vet jeg jo. Hvordan vet du det? Oi! Mamma har en sånn greie at hvis du får munnskål, det høres helt rart ut, men hvis du får munnskål, så skal du finne et lite punkt på foten din som du skal bruke et bankkort på, så skal du skrape på siden her av foten din. Men det er liksom, og da skal du liksom gå bort da, fordi at det er sånne strålinger. Eva, hva er det her? Hva er det du lærer å sende din? Ja, du har pollen. Yes. Jeg har vokst litt fra meg, men hårtap? Ja. Jeg er faktisk litt allergisk mot eple. Jeg har kryssallergi. Så jeg kan begynne å klø i munnen hvis jeg spiser eple. Trening. Sunn mat. Grønnsaker og alt sånt. Det er du ganske allergisk mot. Husker du første dagen vi møttes? Ja. Ja. Det var på pub, holdt jeg på å si. Eller vi var på
et utested. Jeg var med Ole Johannes, ja. Og Markus var med noen av sine venner. Yes, og så møtte jeg jo først Ole Johannes. Jeg skumpa bort den, plukket han på foten, og så kom vi i snakk. Så var hun der da, med det røde håret sitt. Litt etter hvert da, så hørte vi på den der work-sangen. Work, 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 work. Fire sånne damer som synger. Vi dansa til den. Oh, ja. Ja, det husker jeg, og så husker jeg at vi tok det. Hva var det du sang er det? Baby, I'm worth it. Ja, nei, ok, og så tok vi det bildet, det husker jeg, det har vi alltid. Ja, stemmer ja. Nok. Have you ever pretended to sleep at the void to argue with me? Noen ganger jeg har fått noen snapper av deg, og så har jeg vært sånn, ja, men nå gamer jeg, nå gidder jeg ikke å se. Det er fair enough. Ja. Det er noen ganger hvor du er full, da kan jeg bli sur på deg. Ja, okay. Jeg husker en gang. Da kan jeg bli sånn der, det var en gang jeg hadde ventet på deg nesten en time, det var da du skulle være med politimannen. Å, oh, Gud. Ja, det må du sladde ut, liksom. Da hadde jeg ventet en time på deg, Melly, og så er det sånn der, jo, vi sto ut, jo, fordi han sånn. Ja! Å, oh, Gud, ja, ja. Og så var det sånn, da satt jeg der, hvertfall mellom en halvtime og time og ventet på deg, og så var det sånn, jeg skulle på jobb dagen etterpå, jeg bare, Melly, nå må vi gå snart, og du bare, ja, ja, og så går vi oppover mot Max der, og så skal du ha mat også, og jeg var sånn, Melly, nå må vi faktisk gå, jeg skal på jobb i morgen, og så er det sånn, det er ingen som bryr seg om meg. Nei, så var jeg det. Oh, Gud, du var dritings da, men okay, altså, sånn, da kan jeg bli sur på deg. Men jeg var jo så likegyldig på fylla, Nelly prøver å forklare meg ting, og jeg står der og bare, ja. Jeg har aldri sett en mer fjernere menneske enn Markus. Han var bare sånn, nå vil jeg bare gå et annet sted. Så bare går han, og så er det ikke noe, ha det ikke noe. Nei, sånn er det jo i alle forhold, som du sier. Sånn er det i alle forhold. Men det var videoen, hva synes du? Vi ble jo litt bedre kjent. Ja, det synes jeg. Ja, da vet jeg det, at hvis ikke du svarer meg på Snap, så er det ikke fordi at du sover, fordi du gamer. Ja. Men takk for at dere så på videoen. Jeg håper at dere likte den. Hvis dere ville gi den en tommel opp, følg Markus sin YouTube-kanal, legger linken i beskrivelsen. Snakkes igjen i morgen. Ha det! Ha det!